God morgen! Eller, klokka er 2:30. Kan ikke kalle det god morgen. Jeg har ikke fått starta vloggen før nå, fordi at jeg har hatt besøk av en kompis som stakk innom fordi han var i Moss. Så det var jo veldig koselig, så vi har bare sittet og prata ja, en god stund nå, egentlig. Nå venter jeg på at Guro skal komme hjem fra Gardermoen, og så lurer vi på om vi skal ta en tur til Sverige i dag. Så jeg tenkte at da skal jeg bare redigere favorittene mine fram til Guro kommer hjem. For favorittene mine skal ut på YouTube i morgen, så jeg filma det i går. Og det syns jeg egentlig er veldig greit. Da slipper jeg å filme det i dag, for jeg må filme en sånn Plan With Me-ting i dag. Så det lurer jeg på om jeg skal få gjort etter at jeg har redigert ferdig. For da kan jeg bare begynne å laste den opp, og så slipper jeg å gjøre det i natt. Gode nyheter, folkens! Ett-tallet på den Twitter-appen er borte! Yes! Hvorfor har det seg sånn at alt går i sakte film når du har litt dårlig tid? Jeg hadde liksom håpa at den her skal bli ferdig med å lage seg til Guro kommer hjem, sånn at, for vi skal dra til Sverige. Så jeg skal liksom Guro kommer ikke inn engang, jeg skal gå ut. Men nå går liksom alt i sakte film, for da hadde jeg liksom håpa at jeg kunne laste opp den her mens vi er borte, da. Ikke bruk så lang tid, da! Hurry! Ser dere? Herregud, så treigt. Se hvem jeg fant! Jeg fant! Eller rent egentlig så er det nesten du som fant meg, for det var du som kom hjem til oss. Ja. Men nå er vi på vei til Sverige. Sweden. Lesved, eller hva det sier. Jeg er ikke glad jeg ikke skal snakke fransk. Oh yes! Nei, så vi tenkte at vi tar oss en tur til Nordbysenteret og så ser hva vi finner ut der. Det blir vel hvert fall å få seg noe mat. Frusen yoghurt! Det har du fått på Bajassos, påstår mamma. Jeg har fortsatt ikke fått vært innom der og sjekka ut, men hun hadde i hvert fall prøvd det der italienske greiene som hun fikk seg helt utover. Ja. Så lover godt, selv om det er farlig hvis det har kommet til oss, altså. Ja. Jeg vet ikke helt spesielt på Bajasso. Det var da 100 meter fra der jeg jobber, eller? Nei. It's meant to be, ja. Nei. Danger. Men ja, så nå er vi bare på veien. Dere ser puta til Guro bak baksetet her. Ja. Så herregud, hvor mange år har vi ikke hatt det putetrekket? Ja, for vi tok det vel fra hytta. Så det er, egentlig så er det putetrekket til mamma. Jeg har vel aldri vært noe sånn særlig fan av pusur, tror jeg. Jeg har alltid bare lest pusur når vi får sånn julehefte til pusur. Jeg er veldig sånn deprimerende i klesstilen i dag. Det er bare svart. Det er litt sånn grått på tightsen min. Men bortsett fra det, så ble det Jeg fant den. Jeg har jo rydda på rommet mitt. Jeg slipper nå å lukke igjen døra når jeg får besøk. Men jeg fant den genseren her. Det er en genser jeg har arva / stjålet av Guro for ganske lenge siden, egentlig. Så jeg tenkte at ja, da kan vi ta på den, for jeg er litt sånn genser, ja. Det er den som jeg hadde i grå, vet du. Den med glidelåsen her. Ja. Så jeg er litt sånn der kosemør. Jeg føler meg sånn best i dag, så da gadd jeg ikke å pynte meg. Ikke det at man trenger å pynte seg for å dra til Sverige uansett, men jeg gadd ikke å ta på meg liksom uvanlige klær. Koseklær er tingen. Stakkars Pia blir sittende i bilen og vente hele tiden. Mens jeg handler på The New Yorker. Hvordan går det? Bra. Hei. Liten sneak peek av Plan With Me som kommer i morgen. Men dere får ikke se alt, for dere må jo se på videoen. Jeg kommer også til å linke kanalen til Ida, som jeg har en sånn collab med, i videoen, eller i infoboksen under vloggen. Og jeg kommer også til å linke butikken til Linda under vloggen. Og så vil jeg vise dere en ting jeg kjøpte meg i Sverige. Det er ikke sikkert dere vet hva det her er, men det her er mest til Linda når Linda ser på den. Linda, se hva du har fått meg til å gjøre. Jeg skal ikke bare skylde på Linda, selvfølgelig. Men så ja da, det her er en sånn Det inngår i den der planner-hobbyen vår, men det her er en litt sånn annerledes planner. Så det er en litt mer sånn
hva kan man kalle det da? Artistic planner, holdt jeg på å si. For man kan gjøre litt sånn hva man vil med det. Så jeg kommer sikkert til å snakke litt om den i en video når jeg får litt sånn dreisen på hvordan jeg skal bruke den og hva jeg har tenkt å gjøre med den og sånne ting. Men jeg ville bare vise den til deg, for at den her har jeg hatt så lyst på helt siden jeg så Linda hadde den. Jeg vet ikke om hun hadde akkurat den her, men hun har hvertfall noe lignende. Så tenkte jeg også at jeg kunne forte meg å vise dere, for det her er jo resten av det settet jeg brukte til planen min. Og det er ikke mye som blir igjen, ass. Det er utrolig bra. Der er noen pynt jeg har glemt å sette på. Det må jeg få satt på. En annen ting jeg ville vise dere var at nå i juni skal jeg og Guru begynne med en ny sånn treningschallenge-ting. Vi hadde en for... Det var vel kanskje i fjor? Du kan ha vloggen min, da. Ja. Så hadde vi en sånn der vi gjorde, tok sånne, nei ikke crunches, for det her er crunches. Hva er det vi kallte? Squats, kalte vi det. Den gangen her er det da crunches som står for tur, og jeg gruer meg allerede, men det skal gjøres, så dere kommer sikkert til å se noe av de vloggene i hvert fall. Vi skal hilse til Elise, og vi skal hilse til Dea fra Snapchat. Hello. Tusen takk for meldingene. Og så må vi selvfølgelig gratulere Siv med dagen her også. Vi sendte jo en snap, men det er liksom ikke nok, så vi må si gratulerer så mye med dagen. Og jeg vet at du hadde en veldig koselig dag sammen med familien din, og det er vi veldig glad for. Nå er det snart natta. Vi har nettopp sittet og sett på første YouTube-videoen til Kine. Kine har lagt ut sin første video i dag. Det er Kines bokverden, så hvis dere søker på det på YouTube, så kommer kanalen til Kine opp. Det er så moro at hun har begynt med YouTube også, og det synes jeg er kjempegøy. Så gå og sjekk ut den videoen hvis dere har lyst til det. Nå er det natta for oss, holdt jeg på å si. Vi må redigere vloggen selvfølgelig, men så er det natta. Jeg er skikkelig trøtt, selv om jeg sov egentlig ganske mye natt. Så er jeg skikkelig trøtt, jeg skal opp tidlig på jobb. Jeg har kjørt det til flyplassen i dag, så nå er han ute på reise frem til fredag. Livet er hardt. Neida, han kommer sikkert til å ha det kjempegøy på tur. Han er på kurs med jobben. Men vi får jo ikke da sett hverandre før på fredag, og det er litt sånn synd. Men, vi overlever det, altså, det er ikke det. Men da sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Håper dere får en like fin dag i dag. Eller bedre, hvis dere ikke hadde en fullt så fin dag i går. Så snakkes vi. Natta!